Feiring i Stockholm. Det er da. Gå fram. Kom, vi må gå fram. Men du, nå skjer det med han har liksom parade. Hvis du ser på TV, så kanskje sjokoladen. Ja, det ligger en fram med en gang du kommer til sammen. Men du, nå må jeg følge med her. Du kan se på TV det som skjer. Du, pasta.